To av stjerneseilerne overlevde den farefulle ferden gjennom verdensrommet, og nå er de fremme på Kepler 62e. Olivia, lederen på Santa Maria, holder noe skjult, og Joni sin sykdom blir bare verre. Når barna begynner å utforske sitt nye hjem, oppdager de mange mystiske skapninger. Jeg synes denne boka er spennende og litt rar.